Jeg har vokst meg opp på bygda, der har vi et ungdomshus. Det var samlingsplassen vår i ungdomstida. Første gangen vi var der, var da bygdekinoen kom. Såg Tarzan Finn, ja det er så lenge siden. Ungdomslaget var dritt i huset, byttes opp hver kveld. Det var dansekurs, leikaring og teater. Og når lørdagskvelden kom, ja da var det fest og spill. Med trekspill og gitar var det dans. Så la det gamle ungdomshuset alltid leva. Vi må passe på så ikke veien gror igjen. Og til deg som er ung i dag, kom bli med og slå et slag for huset vårt og bygdas ungdomslag. Jeg fikk ikke gå på dansen før jeg var konfirmert. Det var det, det vi alle var så fram til. Året før så lå vi ned i skauen for å se. Vi fnisa, men lot folk få være i fred. Men endelig kom dagen da jeg sjøl sto konfirmant. Og i juni var det fest på ungdomshuset. Og så stått i ruta dress og slips ut mot huset det bar. Og på lommo har vi nå i stert framfar. Så la det gamle ungdomshuset alltid leva. Vi må passe på så ikke veien gror igjen. Og til deg som er ung i dag, kom bli med og slå et slag for huset vårt og bygdas ungdomslag. Så la det gamle ungdomshuset alltid leva. Vi må passe på så vi treien gror igjen. Og til deg som er ung i dag, kom bli med og slå et slag for huset vårt og bygdas ungdomslag.